Hei, jeg er Kontoransen min. I dag er det en liten video. Og vi skal si at vi streamer på Hitbox, ikke Twitch. Linken til streamen skal være nede i beskrivelsen med en gang. For vi har blitt banna for Twitch, så nå blir det Hitbox fra nå. For det er litt bedre, så ja. Ta og sjekk den ut. Linken er nede i beskrivelsen, så ja, da ses vi der.